forbereder utstillingen Van Gogh og Munch som åpner nå I mai. Vi har hentet fram skrikpastellen fra magasinet nå fordi det skal få en ny innramming med en lyssensor innebygget. Munch-museet har flere versjoner av skrikmotivene. To tegninger og fem litografier. Og dette pastellskrik fra 1893, samtidig med Nasjonalgalleriets versjon. Vårt andre skrik fra 1910, så dette en ganske tidlig versjon. Dette verket tegnet opp på papp med pastell som medie. Opprinnelig så bestod dette verket av to kunstverk, ett på hver side. Det var skrik på den ene siden, og så var det vampyr på den andre. Og en gang før 1950 så ble disse to spittet fra hverandre og klebbet opp på en huntonittplate. Vår hovedbekymring at papp et veldig lyssensitivt materiale. Og sammen med pastellene så det et verk som veldig følsomt for lyseksponering. Lysskader irreversible I seg selv. Det vil si at det ikke noe som kan gjøres for å tilbakeføre materialene til den tilstanden de var før skaden oppstod gjennom behandling. Her gjelder det å tenke preventivt, og at vi sørger for at bildet ikke får mer lys enn det bør få. I og med at den skal få ny ramme, så skal vi også legge inn en lyssensor som skal ligge I flukt med overflaten. Sånn at vi får målt eksakte verdier av lux som verket blir eksponert for. Vi har plassert lyssensoren under den øvre rammelisten, slik at den vil være ganske høyt oppe og ikke rett I publikums synshøyde. Så den vil stikke fram gjennom et lite hull. I en sånn bevaringsperspektiv så det et viktig tiltak, slik at vi får kontroll og mulighet til å begrense eksponeringen av skrik. Nå skal vi undersøke bildet, se om tilstanden stabil, at ikke det noe vi bør konservere eller stabilisere. Først og fremst så kartlegger vi de områdene som ser ustabile ut, og da trenger vi enten hodelupe eller mikroskop, fordi det kan være små områder. Og så fester vi fysisk, altså det som løst, med et klebbmiddel. Vi bruker en bitte liten pensel, og det ikke mye som skal til for å gi heft tilbake igjen til pappplaten. De skadene som vi ser her, som gamle skader, de kan antageligvis tilskrives Munch sin egen oppbevaring. Altså, Munch hadde jo en stor produksjon, og selv om han hadde flere atelier rundt omkring, så hadde han jo også plassmangel. Så han oppbevarte en del av bildene sine, særlig malerier og skisser, utendørs. Og det gjorde at de ble utsatt for både snø og vann og fugleskitt. Og dette jo gamle skader som vi langt på vei ikke gjør så mye med. Vi skal ta vare på samlingen I den tilstand som Munch etterlot seg den da han døde I 1944. Tilstanden til skrikpastellen stabil, men det jo også under forutsetning av at vi ikke overeksponerer. Det et litt dilemma her, fordi at skrik har såpass ikonisk status, så publikum gjerne ser det når de kommer til Munch-museet for å se utstilling. Og mange av de som lager utstillinger vil gjerne ha dem med på utstillingene sine, både her og I utlandet. Samtidig som materialene gjør at de kan rett og slett bare ikke henge oppe på utstillingen hele tiden. Man tar ikke inn og ut av rammer unødig, I hvert fall hvis det sårbare verk I utgangspunktet. Men I dette tilfellet så ser vi at det en veldig god grunn til å gjøre det, nemlig at vi har den teknologien med lyssensor da. Nå skal vi også benytte sjansen til å gi selvskrik en helt ny type ramme som ser annerledes ut enn den gamle, så det blir også forhåpentligvis en forbedring. Det jo et av våre hovedverk, så det blir spennende å vise det sammen med Van Gogh sine bilder også.